noe det står TikTok. Kommer på radioen. Bare filmer litt. Nei, det er dritfint her. Ja. Det er dritfint. Der var det noen mennesker. Akkurat. Her har vi hytter rett fram. Skal zoome litt. Nei, vi ikke kan zoome, gitt. Nei, det er på min felle. Dritt. Og nå her var det veldig fint. Her ser vi snø. Noen trær da. Så er vi igjen. Det er slik, det er oppe der, det er liksom Everywhere. Skal jeg filme deg litt? Ja, hvordan er førsteinntrykket? Hvordan er førsteinntrykket? Ja. Veldig flott. Nå tror jeg vi kanskje begynner å nærme oss hytta vi skal bo på. Okay, det vekker ikke brus, eller ikke vann. For det er bra. Ja, bra. Hvis du ser her, og oppi her. Ja. Her, høyde. Nå er vi her. Skal jeg skune? Ja, nå er vi her.